Eirik er så god å forklare ting. Veldig nøye, veldig forståelig. Jeg tror alle har fått ganske mye ut av dette i to dagene, så det er sykt kjekt. Han er veldig åpen for dialog i stedet for at det skal være en forelesning. Og han er veldig jordnær og lydhør for alle andres meninger. Eirik er veldig konkret. Han forteller veldig detaljert, men samtidig tar det ned til et nivå der alle forstår. Han ser alle og svarer på alt du lurer på. Det gir litt ekstra boost når man er sammen med andre fotografer og får en sånn liten innsprøytning.